Oh, wow. Er alt dette her Beate? Dette er Beate alt sammen. Hvor mye potet er det her inne? Anslagsvis 130 tonn. Så det er skattekammeret deres det her da? Bortimot. Jeg kan godt bruke det ordet. Halve jobben er lagringen. Så at den beholder kvaliteten både på skal og fasthet utover lagringssesongen. Men det er jo lite sorteringsarbeid da. Ja, og den starter allerede på opptakeren. Ja. Så jeg har stått for første sortering, og så blir den sortert videre på pakkerier. Da. Det er din jobb? Det er min jobb. Hva er den perfekte poteten? Perfekte ser vi kanskje noe sånt ut. Ja, den er vakker. Den er fin. Kan jeg få med meg den, eller? Kan få med deg den og flere til. For jeg tenkte kanskje at jeg skulle lage noe godt av disse. Det gleder vi oss til å smake av. Ja, da tar jeg disse, ja. Ta de. Takk.